Drama i fire akter. To bønner, ettersom ordet går, var aldri edru på fire år. Det første gikk på en måte. De fikk både le og gråte. Andre året vart verre. Da røyk både hest og kjerre. Tredje året tok ende, de huksa ikke hva som hende. Så gikk de inn i det fjorde, og det var det siste de gjorde.